God dag allesammans. Det deiligt at søtja deg natter. Vi slår bia sammen, er vi byrja. Jesus to steina verdur at han heier og prøys. Takk for Jesus sannsynner som vi synsja, som minner noen av så innerlige, så poetiskt, så väkert om hver du erst, hva du har gjørst, hver vogn for okken grunta av hver du erst og hva du har gjørst. Takk for at vi her så alt muligt. Vi her livet ikke vannest. Vi her livet ljøst og godt. Kjalt ut i myska og tunga, så en grunnvødler som vil standa trygg av. Og det takk det for. Og i Jesu navn. Amen. Vi får nå at byrja innflikvingsina og i røyene om nøyeløv. Kommer jeg ha nægrar taler av træt som snikva seg mer om at gjør hun klar til at lenda hessa røyene. Hun skal jo lenda seg innafyr. Og røyene skulle ikke bli for lenkar. Jeg held langs av røyene nægrar jeg har gjørst ja, bortsett fra sendingen som og søymen forvids til fer, så halte jeg rompravet nok den langs av røyene jeg har gjørst og i lutene utjøkken noen år. Vi taler om tøtningen av nøye. Og vi taler om hvordan meddelige største som Jesus har gjort fire av krossen. Og hvordan det kommer inn i alle aspekter av livet og fyller alt opp. Og resten av livet pakker vi det ut og det kjipre innlid vi får inn i hvordan stor nøye Guds Tess meira eiet til at avvarska hvordan vi livet. Og tar vi byrja skilja nøye Guds, så blir det andre livet ikke langer av nørsle. Og det blir ikke tungt. Det blir en glede. Det blir en fremmedgjøratter. Det blir en vekker løystyler som attraktiver. Tess meira vi skilja til nøyene, tess meira attraktiv gest sankoma Jesus her. Og i ötlund trommerommen av gerandstenen, av ötlund til ljóta som eisen i gonger fyrir seg, så vinner nøyen alltid. Hvis Jesus slipper frem et. Så Paulus sier det egentlig greit, at her som synden stor, nøyen alltid større. Tøy jo ikke bare frelst av nøyen, men vi halder av at livet ut i som nøyene, som vi går akkurat liv til og setter akkurat all i dag. Tandeien vi går akkurat liv til Jesus. Kanskje du er inne her i det, og du er enda ikke vil give tøyt liv til Jesus. Kanskje enda du ikke smakker nøyene. Og hva Jesus gjør det for til av krossen. Bådskapen egentlig einfalder. Takk han for hva han gjør det for til. Bjørn han inn til et liv, inn til et hjerte. Og til å være hans herre barn. Og i alle æver. Som jeg begynner at flikke vi inn, så ønsker jeg å ta oss om noen egenleikere, noen eikjenne som at eikjenne en person som skiler, som begynner å skilja dybden av nøye Guds. Og det første som jeg skal ta oss om det tilbyen. At en person som lever i nøye Guds en tilbyer. Da man ikke bare vi tonleik og sang, som sjående en pastor av de eisene, men alt som gjør i livet, alt som utdenne, alt som arbeid,
være gjørst til at æra god og at asanna hvor han Som en sier såleis, nøyelivet en aktiv responsor til god. Her som menneske vi glede og eimukt, jotte og virkjenne, storleika, vald, gøsko og nøye gods. Det nøyeliv. Det tilbyen. At det daglige jotte og virkjenne hvordan utrolig Jesus hvordan og medalja veker feiren og hvordan godt det at ha hele andan livande og mer. Gleden og jeg tilbya dagliga og av nødjon at læra hvor god og i jøkken at læra hvor god at læra hva han så sier om meg. Det vi? Til høyre røttene som sier alt mulig om åken alle trøyene, som for det meste og nyerbrådende røtter, og selvkritikker og kritikker fra øren, så gjør det. Guds røtt den røtten som lytter meg opp og viser meg hvor jeg grunnet av det versk som sånner hans herre, Jesus, gjør det av krossen. Tøy tilbyan, som man kan si, ikke bare et jubilatum av gode, men eisen et transformatum av mer. Det ikke bare at lytte god opp og gjøre hans ståran og at jubla om hva han og hva han har gjort, men ut til jubelen så blir det atmosfære for gode som brøyder mot liv innanfra og ut. Det den transformasjonen som fer fram i min liv, som gjør meg til et bedre menneske, som gjør meg til en bedre mann, eller kone, som gjør meg til en bedre arbeidsfellige, som gjør meg en bedre pappa, eller en bedre mamma. Hjelper meg i ødelen øyne av min liv at livet god til at transformere mitt liv til å gjøre Jesus mer lykker. Og det som vi begynner å lente først og i jøkken tilbyen. Om det var nækker som kommer jeg huske om, som bedre døme jeg bruker om akkurat det, en som fæter hvordan underfoten av Guds men en vet hvordan bråten en og leder seg brøyta av gode, så var det David. David konkur. David hyre. David sangskrivare. David viner. David mævren etter Guds egna hjärsta. Så vi får lære syndrom han fra og Samuels bok, kapittel 6. Så tar jeg Bibelen fram. Antil i hesen formelen som mer best, eller i hesen som eisen finner. Og vi skulle lese sammen. Og vi skulle lese fra vers 12. Og i Samuels bok, kapittel 6, og vers 12. Satte kapittel. Og vi skal begynne bare midt i versen. Det faktisk halva lei i versen. Ta for David av sted og flott i Ørsgods ur huset Obed-Edoms nian i Davids sted vi fagnei. Ta i teir i Bore Ørskharans hadde gynnje 6 sti offrei han tarv og køyngargolv. Og David dansa i fri Asjan Herrans alt til han var mentor. Han var i livkystle av lyne. Såleis flotte David og alt Israel, Ørsk Herrans, nian vi glederåpen og vi hottenblåstre. Men ta og i Ørsk Herrans kom inn i Davids sted, hukte Mikael, døtter Saul, ut vinduet, og ta en så David kong, hoppa og dansa for Joasjen Herrans, vannvirtig hon han og hjertan. Der kom så inn vi Ørsk Herrans, og sette henne her som hun skulle standa mitt, og i kjalten som David hei rest henne. Og David offra i for Joasjen Herrans brennoffer og
takkoffer. Ta i David var liver at offra brennjoffer og takkoffer, sikna jeg folket, og i navnet Herrens Guds herskærene. Og han bytte ut til alt folket, til kvann ein av alle mannfjølt Israels, begge mann og kvinnen, eit brei, altså forratt, eit kjøttstykke, høvesratt, og en rosinkøke, dessert. Så for alt folket heimater, kvar til søgn. Da David kom heimater av signa hus sutt, kom Mikael, døtter Saul, ut mot hånden og sier, det er ikke eite som konger Israels erter i det. Han som i det hever gynnsi nætjen. Så arbeidskoner tjener hans hever se eins og skamlest folk pleier å gjøre. David sverre i Mikael, for jeg er Herrens, som utvalgte meg fram om færgetøyen, og fram om alt hos hans herre, og sette med til høydinga iver folket Herrens, iver Israel, for jeg er hans herre, eller for jeg er Herrens, her vi dansa. Jeg skal gjøre meg minne enn så, og være lytel i min egen egen, og her er arbeidskoner, og i to tåsar sammen med heimen vil jeg være Arthur. Mikael, døtter Saul, vær bannleis, lykke til deia det søgn. Og det Herren sikna sitt ord. Det som ikke tås i det etter kvært at jeg kjenner en person som kjenner nøyene og blir en tilbyende person i løven. Hver jeg kjenner at jeg kjenner åkken. Og henne var inn for å gjøre det i øtlentalen som jeg kommer til å tale til det lente. Og det men hver avbjørende? Hver antitesen? Hva det her som røyner forra til løven som Herren ikke med at livet i for hans asjon. David var en unge maver, en unge hire som passet i seien til pappasunnen ut i Betlehems fløten. Og han brukte negv år at flytja undan Saul og øyemørsene, faktisk opp til 20 år videre vidt at han flytja i åren. Herren sette han høgt, og han fær valgt av en liten parti av Salem, som settene ble Jerusalem. Og nå ta i David til å finne valgt av en liten parsten av Jerusalem, så vet David at sattmålet ørsk herrens i utlegt. Så Saul tappte en bardeie i måte flistaren, og der tok sattmålet ørskene. Men sattmålet ørskene har li så tung av flistaren at han ville slippe evige natter. Og nå har vi steg nekv år i Obed Edom og hans huset, og nå for David endelig kommer dæveren. Ta i David fer etter sattmåløsene og skal føre henne atter til Jerusalem. Og i maten om det var gjørst for å lære nøkker jeg kjenner, som jeg kjenner en gåan tilbære, som ser hvor god det og hva han har gjørst. Det første som vi lærer, og jeg skal ikke lese det versene til at det blir for lunsje, men det første som vi lærer i konteksten, det blir jo i midt i vers 12, åren til hendene, og til etter, at en som vil smakka nøye Guds, kjenner eisende alvor Guds. En som vil smakka nøye Guds, kjenner eisende alvor Guds. En som kjenner God vet at han nøyrykker, men en som kjenner God vet eisende at han heilaver og rattviser. Og de begge tingene genga alltid hånd og i hånd. Alltid. Og det som har hendt vært her er at tar hadde skipa fire at få ørstene fra Obed-Edom nyan til Jerusalem, men der fylte ikke ta med fire skipanen som God har sagt at så skal det gjerast.
og ikke på en annen måte. Men det som tar gjør det for å gjøre det sin lettere, sin mer effektivt, så gjør det på sin egen måte. Og det som hendte var det at Gud, han dømte folk fyrir det. At ikke at løya til på som han i givet teimen fyllt etter. Og at mennesker og medvår dør og i prosessene at bæra Ørstene nian til Jerusalem. Tilbyan av gode etter hans fyrirskibanen og ikke okkara. Det ikke lyga mye hvordan vi tilbyr god. Det ikke lyga mye hvordan vi liva. Sjalt nøye liv. Nøye liv betyr at skilja hva Jesus har gjort. Det betyr ikke at liva som vil. Men det at ikke at liva som han vil skal liva. Etter at han fyrirskibanen som han har givet okken og i åren. Og det vil ikke gjøre det. Så vil det avlæringar av tog i okkara egna livet. David lærte det. Han får ikke at neve mot gode at det fyrer at han sli et menneske, men han innser at er nøtter er færre inn i skriftene og lese hva var det som Gud sier hvordan vi skulle bære soppmann og Ørstene nian. Det det samme vi munner livet, det det samme vi samkommende. Vi må og i öllum føren fylgja at han fyrirskipan som god til vi giv i okken sin åre, vi skulle strala hette her og trolig nøyeløyve som god til vi giv i okken, vitande at han en alvorlig god eisende. Så, det som David gjør fyrir at etterfylgja skipan gods, som god sagt, til å genga 6 skritt til å sti, så skulle stekka, til å drepa noen kreatur, og til å offra deg, og til å stekka av, men det var gjørst, så genga det atter 6 sti, eller skritt, så gjør det samme atter, og så gjør det alle veien igjen til Jerusalem. Hvordan lengt var det? Det var sånn fra Kotlafjord til Havner. Hvordan det kom? Vi får vite som skjer fra Kotlafjord til Havner. Hold vi til meg rett. Og da har vi gjort det som Herren sier. Men i prosessen, og i lytningen, så var det et utrolig jubilatum. Vi tonleidje, vi hoddenblåsere, vi trommeslåtte, vi følte som lovprys av gode, atlan veien så lunge som det tog. Personer som kjenner og har smakket nøye gods, vet eisende at han ønsker meg å leve, for å leve vel, etter de 4 skibene som han har givet meg, og i sønne mor. Det det første. Det neste dette, at en som har smakket nøye gods, ikke bensjen for at lete det suttjast. Vi det er til at vi utstråler det som vi tilbyr. Man skal bare stemme vidt her og mer enn en liten løte for å finne til hva det som vi tilbyr. Det er jo det som vi tåser først og fremst om. David var ikke bensjen for å vise hva det var som han heier inni i sin hjerte. Og vi leser om David at han danser for gode av ødlund sin alve. Vi når han fikk andane nøyta, han fikk salene nøyta og kjenslene, og han fikk alt likame som det var en nøyheter av prysa gode. Samkommer og i Vestrheim det som man kan sier, prysa gode fra holsen oppetter til det hele intellektuelt. Og gode gjør han helt likame det uttrykkja
lovprysan vi. Det betyr ikke til at vi skulle fære opp, at hoppa og dansa og ikke være føringer. Vi skulle sjåne vire talenten som vi heva, og vi skulle eisende styre oss. Men det betyr så heller ikke til at vi så ikke skulle gjøre, og ikke uttrykk heva. Bibelen full i uttrykken. Jesus var full i kjenslen som han ikke var bensin for å gøyma. Først tar han grad, eller tar han var over. Til det samme vi okken. Timothy Keller sier det så vel. Han sier så veis, okkara kjensler, altså måten vi viser det på, gjør sånn tilbyen, tar jeg vidt, og i respons til en sannleika som vi lærer om god, gjør hånden nega atter. Er det vi? Så da jeg lærer noe om god, så blir vi så, det fantastisk, og da kommer ut og gjør noen porner av meg, tror jeg det vil vise god til hvordan takksammer fyrir det som han just har lært med. David var ikke bensin fyrir å lete til suggest. At sier som vi lærer om en person som hever seg nøyene, heter at en som har smakka nøye Guds takksammer og eimjukur. Eimjukur. David var konger. Han var høgste myndelager i landen. Hva gjør David? David tar igjen for at jeg har sopneløsene nyan til Jerusalem for ursunnen kongabun. Han for ursunnen autoritet. Så han vet nu at han trakkar under hakre autoritet. For han undergiven. Og han leder seg i lynklæge. Lynklæge jo de klægene som prestar jingo i. Så han fer nu, han skifter en rolle, at ikke konger her, men prestor, at omboa god fire falskene. Til det som han prestor gjør. Han omboar god for at folk skal få eie og fire for god Og det gjør det David vi at skifta som boende ut. Og vi viser og i tog mentene at det var det som ødel snakket om. David var en kongabønnen. Han hadde ångene seg for. Når gjør han det? Jo, det gjør han. Da han allmänt viser at han undergiven gode. Og i takksomme og i eimøkt for at proklamera hver og god for honom. Tog kongabunan av og let seg i løyne. Mange av oss har titlar og heite og posisjoner av øtlen mulighetslag som sitter inne i og veisen som hittar i sjåharten. Nekve av oss høgt vird. Nekve av oss har hua myndelaga. Nekve av oss har nekva pengar som gjør en utrolig makt av nekva nødjen. Så det kommer til at vi kommer sammen at tilbe god vi ødel lyka. God ser forbi alt det her som han har sikna okkon og tikkon vi, og han ønsker at ta og vid på han som vi alltid gjør, minnes til at heka tannbonan av okkon og leta til suttjast som vi innast inne jo atle til her jeg gjør, og til at god vel og i middelen til følge som vi liva i middelen. Jeg må gjøre det alle togene og i munnen starve. Jeg tenker min bonne av. For mitt starv et starv som øyla nevnt til at hava makt. Øyla nevnt til at hava og få respekt. Og det som jeg gjør. Som øyla lagt leier til stoltleika og til maktmisnusle. Og nekva andre ting som bevusst må tage av meg. For jeg minnes til kvannet henne og i kvars fotaspåren genge. En som har smakka det neste, en som har smakka nøye gods, ikke stortur av menneskeøtta.
David, han danser av ødlen alve sammen vi falskene. Han hugsa ikke konger, man så vel etter hvordan jeg gjør det, og hvordan jeg det, og så videre. Men han etter at jeg ikke hoppa for høyt, og så videre. David, han lade alt det her færre, at han var ikke bensin for hva folk måtte halda seg. Han var ikke lykke glaver. Det store måneder av tog. Jeg var lykke glaver hva folk halda ikke rett. Men at ikke være bensin for hva folk halda meg, tar jeg uttrykk mine tilbyan og min karlag til god. Det reier meg ikke. Så jeg vet at det tjene, som Kierkegaard sier, og jeg leser mest Kierkegaard av enskund, in the audience of one. Det en og det tjene. Og dæveren kommer, for han det eneste, som skal være min domare. Og David, han innså etter, han var ikke bensin, hva folk måtte ta seg eller teske i kroken, til han visste at det som gjør bibelsk, skriftmessigt, rett og godt, og firmyndeligt. Et annet som jeg kjenner en mann, en kvinne, som har smakket noe i Guds, til at man innskjer at njóta til livet sammen med gjøren. Legg meg ikke til i vers 15, at det stender at David og alt Israel fingo Sottmar-østene nian ut av steg her som skulle standa. Det snus ikke bare om David, det snus ikke bare om en person, det i høyespersoner her. Det stender at han og alt folket og samme støye hadde det her og i fela. Og det er det som vi gjør da vi kommer sammen, vi til sundag, eller vi til tuskvöld, eller vi til hver tiltak som det, at vi ikke, at ikke bare at livet mot andelige liv, ensamadler, isolerer, men at gjøre det sammen vi øren, til vi i hæsen sammen. Og til vi her i det. Salmer 122 sier, jeg var glæver, da jeg sagt var med, vi skulle fære i hus Herrens. Det er en glede, sånn morgen jeg sier, jeg får møte løvden i morgen, og jeg gleder meg. Lykke mye hva det har hendt, leier morgen, eller tullja sånn morgen, så er det jeg vil at han hukkboren som vil komme inn igjen her. Jeg gleder meg at vi er sammen med Guds falske. Jeg lytter hans navn opp, og jeg gjør hans navn størst. Og det sørste som er at jeg kjenner en person som har smakket noe i Guds retter, at han omsorgan for i øren. Ta ut til høyt ta ut festligheten av vår littner, og hoddenblåseren var takknaver, og danseren var lakstur. Så teker David resten av øtlen som offret til Herren, og han gjever dem øtlen få borser av. Ikke som mentaliteten, jeg skal gramsa under meg, og jeg skal sørge for at jeg skal ha nok til mine. Nei, ødel kvinner og menn, og ødel som var vi, fikk å lykke nek heim vi. En brebbida, en kjøttbida, og en rosinekøk. Og det var altså detaljen her. Det var ikke dattelkøk, det var rosinekøk. Og det var det som David valgte å gjøre tanndagen i dag. Kokkeren har sagt, og det er det rosinekøk. Og det var det som det får heim vi. David utøste sitt hjerte for Gud. Han var ikke bensin for å uttrykke det. Han var løyen, han gleddest, han danset. Han løyde tonleisen av ljoma. Alt folk Guds var sammen og i sitt tilbjørne. Og han stod som firemynden hvordan en maver i haven hasatte. Bodje seg. Ta vi standa i Asjan hans herre, som Jakob mynte jokken av fyrre møtenen, hever alt vald og himle og gjør. Her så tingene er at jeg kjenner okken kære brøver og søstre. Da vi der sammen vi øren, lykker mye hver der, så er hatt det som er at utstralast fra okkar liven. Men ta ut to er sløster, ta ut to er fryer og fry, er tilbe Herren at han hatt, som han har sett til sammen, så være det alltid hei,
som enn bunden og ikke frals. Så stand og kritisera det og hitja av søyelinnen og nyrgjera det og slætra det. Det et garanti. Ikke være ivraskere om tid oppleva det i det liv. Det et garanti. Så fralser og livet nøye livet, så vil det tøyne brøver og tøyne systrar som enn bunden, som får være tøyne største kritikarer og mengan tøyne største futsjender. Der ikke utanifra, som ofta sier der innanifra. Og det kan jeg vittna etter negg år at ha livet sammen med Gud. Hva jeg kjenner nøyeløse? Hva det som jeg kjenner en person som enn ikke vil smakka hvordan stor frelsan og hva avvirskende at heva av mitt liv? Mikael var en slik. Et hjärsta, trenger som ikke smakka nøyene, tåler ikke å sutja at ånder heva det godt. Ødla og kunne sart inn her. Ødla og kunne bære på alt mulig i livet dem. Og en stor fresting til en person som lyger under tog at irriterast enn av folk som har det bedre enn en sjåfør. Jeg tror øyla nevnt å lede det ut, blæka det til øren. Mikael var en slik. Og det som så sier til at Mikael og hebraiskon betyr en som avspeklar god. Ikke sier ikke litt? At du et navn, at du en karakterer, at dreimer gods det, ikke være oppfyllter til at du leder bæskleika og hater og anstikt styrer til livet til at du ikke har haft det så godt. Jeg stande spyrjande og spyrir spurningen hvor var ikke vi mannen til seg, David? Og gleddest om at Sottmalørsen kom nian til Jerusalem. Hvor var han inne at han fikk gardiner som en kritisk avskåare og ikke som en lustur vispedare. Hvor vanvir hon sin mann i sin hjärsta. Da han ser han fryan og frelsan prysa gode. Et hjärsta som hever anstikt for at andre skulle liva nøye liv. Hon vanvir David sin hjärsta. Hvor? Man kan se hva mulig skiltene, men det er avverst at teksten sier og Mikael døtter Saul. Det er ikke kona Davids, døtter Saul. Som om at til at hinte at hatt var en av grunden for at henne kvinnan struttest. Ikke for at gjøre noen skiltene, men hun har tidset av Ase, og hun har gjørst det til sin livsstil. Døtter Saul. Saul var en stolter herrer, øvensjuker, hætersfotler, over og baskur, maktsjuker, herliger og nøyeleise maver, som straffa i ødel, som rønte at gjer honom neka, som kunne være honom imot. Han var en tyrann. Vi kallar det Saul-syndromet. Saul-syndromet er en stolte personer. Det er en person som hever utroliga mennesker øtta under stoltleikan. Som filter av oluttene for at få sin egne veier i jøkkenen, samtidig som han fotler i underløyda kjenslen. Og tess meira underløyda kjenslen er taget iver, tess stoltere bliver han, og tess meira menneske øtta færan, og tess herare bliver han, og tess oluttnare vir han.
til Saul-syndromet. Jeg strøys vidt her, og det gjør tid eisende. Prinsippet etter at ein trobeleidje og i hessen livsstunden leier til en annan. Om jeg ikke tager mer av øtlemunnen kjenslige svaren og gjøkken livet på Guds måte, men røyner jeg løser det på min egna måte, og avhengt av gode, så blir vi en herrer, stolter personer. Stoltleis hugsa meir hva folk hugsa meg, enn hva Gud heldur meg. Og meir bensin hva folk sier meg, heldur enn hva Gud man sier meg. Til Saul-syndromet. Og et hjärsta som fullt av hæsson, et hjärsta som fullt av fordommen og i måte øren mennesken. Døme mennesker på forhånd, åren verdig, har vi hukt etter situasjonene som må sende for framme. David har dansa åpen for gode og være uiladen presta bona. Og han kommer hjem, og han skal sikna sin familie, og det første som er ferdig slangt i ansiktet en sarkastisk kona, som sier, det ikke eiti av. Det ikke eiti av. Hun stender her, og hun akar han for noe som ikke passer. Til å dansa nærkjen. Så er det fordømende eier, så ikke verleggen som man men letja sin hæter og sånne anstik at træt til som det suttja og gjør det nekk verre. Og faktisk venda du og gjør det til noe ljøtt, noe som vekost. Og noe som sannleggje gjør det til liggen. Og de spreia, slæter og liggen rundt seg vi telefonsamtalen, eller oppringingen, eller vi funden hever du hørst kvært vi kommer til hever gjørst, eller og så videre. Og det som oftast ungen sannleggje ut til at fordommene det her, og anstikten det her som styrer til som jeg vil sige vi kommer til, til jeg tåler ikke at hesten hever det bedre enn jeg hever det. Og jeg vil holde den personen nye av mitt støye for at det skal være anker som hever lykke ilt som jeg. Og til nekk mennesker som hever livet rett og rett hos for herren, som holde ut en eka som tar akkurat for som ikke passer, og tar avvarska til restene av tar livet. Det var det som Mikael gjør det ved sin egna mann. Stoltleie isolerer oss, og vi misser gå og djup vinabånd. Sjølvåknarskaper, ræver, hva alt snur seg mina mening, mina tjeneste, min måte å være på. Vid måte tikkun mentaliteten som leier til flokkstrått. Manipulering, at motarbeida, vi selger vi bibelsk uilaten og sannleiken som lengt fra andanen som skriften hever. Bara lite syvmärkning här bänt. Så jag det för Paulus tar som inte för andra och jag tog. Det är det. Men Mikael stackaren var uppvuxen i snö. Hon var uppvuxen och säger att allt är mitt namn att göra. Allt är vi titlar att göra. Allt är vi prestige att göra. Allt är vi image att göra. Allt är vi succé som har allt att säga om min liv. Det är mitt mål. Lyga mycket om ett trustig ånder av leien här upp. De blandar sig inte vid allmänningen. De låter sig suttja som mittlen vanlig folk. De gör det sig inte allmänt för skam. Det var Mikael uppvuxen. Oj. Og det var henne av liv. Og så sa hun menneske og livet. En fordømende personer. Og det er så lagt å være til her tid. Det er så lagt å være fordømende. Ta i andre folk ikke som vit. Akkurat kommet til
hundradvis av menneskene kommer til å trygge av Jesus. For 2 måneder siden hitte jeg en pastor, faktisk var det 2 pastorer, jeg hittet dem av en medstove downtown Porsto, og jeg betalte døvran, til at jeg ikke får der vi, og vi hadde først kan tosk, spurte per toskeren kom fra Førjen, og her så vi da ute, og vi pratet om sankommen her, og hese bare var leiere i en sankomme som om alle heimen. Stor organisasjon. Og jeg sier vidt her, det var fantastisk å ha haft det vi, så at de kunne bjøde til hver folk, at vi er en pastor av oss her, at mennesker ble frelst til hver sankomme. Og så vi da ute og pratet at fram, så spør jeg til hans bornesen beinleis. Hva sier ditt? Her er det hun å være vi. Og hvis det er mer enn hei skjegg, og det første som man gjør hvordan Sverige er sånn her? Takk om bare sagt det her, gjemmer torsken, og ferdig sted, og synes vi at tar betalt det. Det visste hva Sverige var. Og tar Sverige var så leis. Vi vilja feien sida til bors, sammen vet ikke, men vi bytja ikke sammen vet ikke. Vi kan godt hittast og prate og sånn, men vi ikke være vi ut av husen tid kjær. Jeg får sted, og jeg fortalte nekven om hvordan funden har vært, og hva det gjør det med, og hvordan lengt ute det at mennesker som skulle eide for å elske Herren, ikke vi, og så videre, og spredte handan bådskapen. Legg meg ikke til sørste vers. Det stender om Mikael, døtter Saul, vær bannleis, lyga til deg det søgn. Så maten til livet på avvirskar, hvordan livet tjokken var. Henda kvinnan, hun var andalega, bannleis, hun var kjenslige, bannleis og kjolt likamlige. Du dreper alt ut av sjølven og alt rundt om det. Vi er vært en sluker. Ongan avvøkst i løyven. Okkara opplevelse og okkara forstøy og nutøy. Rattvistgjera ikke okkara mat at hava anstikt mot øren mennesken. Det rattvistgjera heldur ikke okkara skaiva avgjerer som vi teka i løyven. Jesus kan seta til fryan fra tøy. Det vant mykje å være en religiøs avskåare heldur enn en tilbyende lovtakare. Hitja, kritisera, slædra, vannfyr i hjertan, nøyda sarkastisk år, stinkande år, men omkande i verlig å være vi sjálfur. Eller sjálf. Det leier til bannløys. Davids syndrom det syndromet som vi skulle eikjenne sted. Og hvordan sverre David Mikael etter? For det første, han let ikke henne klør og lette seg deg. Det det første. Ikke lete kritikken og vannvirringene fra øren og lette tikkere det er fylkjast vi gode. Høyr røttene som god taler om hver to erst, heldur enn hva andre sier. Det neste som jeg sier vi henne eisen heter, du slipper ikke nivgjøre meg. Til jeg vet hver råten av tøynere tøynere basklegge og til at du sørt, og du tåler ikke at jeg har tidsi reie i vår papadøyn, og du erst en ogn som papadøyn har givet mer som du ånker det yngste at være. Men du skal vite etter, sier vi gjerne. Jeg vil heldur gjøre meg til skammen ut av gøten her, sammen vi gjør om mennesken, enn å si det sammen vi her som en kritiskur og hætande avskåvare av teimen som løst av fylkjast ved Jesus.
Kære tjonabond, det er tøyer i okra løyve, hva vi må se av okra tjonafellet, er færre ikke handaveien som to ho er færre. God er mitt første karlage. Og lyga mykje kvæt, lyga mykje hva to gjerst, så velger jeg at fylltjast ved hånden, til at nøyen som jeg har sett meg fria, og som jeg har smakka, er sterskare enn øtten, for hva kan hende. Og David, han var en eimjuk maver, eimjuk leikje er viljen av å være kjentur for det som er verlig er, og for å krutsk sammen med gode i motetøy som er hoa bråta mitt liv. Til eimjuk leikje. Bråten leikje er at åsanna er det klarer ikke selv at jeg kan være meg selv, men han leder god å komme og bråta stoltleggene min liv og vi tog freie at han setter meg sammen atter og gjør meg lykan Jesus til Davids syndrom. Jeg stryes eisende ved Saul-syndrom. Næste siste lærerkveld, frutjøkveld, ikke noe frutjøkveld, men næste siste frutjøkveld, vær støvnan i Porsdom. Tusendevis av folk vær her. Vet du hva? Flere hundra ur tog samkommende våre her. Som pastoren har sagt med meg, vi er etter sammen vet du, men ikke bytja sammen vet du. De møtte opp. Pastoren får heim. Kvann sundag som han tar, her har han sagt, kjære tid, ta kommer noen gode møter opp, færre, bjøve, tekker vantrykkende vin og vi, og lot her ikke ut. Og da jeg hørte det, og jeg så at jeg følte hvordan jeg hele anden neve med og sier jeg vann. Hvordan ganger nå i sånne fordommen. Du har spjatt, ring år om hans pastoren der, kjølt, for konen kommer, fortalte jeg til søvnene, og fylte jeg henne med negativitet, heller enn hva gode fører for å gjøre. Og til løtene måtte jeg bøtja med, pura en samhandler, og sier herre, og det fyrer ikke mer. Mine fordommer, og mitt salsyndrom. Og det gjør meg til en mann som ikke tåser og kjøtt, og fordømer og tullja, men ser som tog en ganger hva Herren er for å gjøre og i tarra livet som til ånga vågen hører fire. Det er noe i livet. Og det er bare en som kan gjøre hatter og i tarra mer, og han er det Jesus Kristus. Han har jo goldet alt av Golgata krossen. Da han let sitt blå renna for tøyna synd, og han tok straffene som to eier av seg selv. Og han bjøvart her til søyn, at djeva honom tøyt løyv, så du kan spere hans herre baden. Og vi får reise oss nå, vi får bia, som vi enda, til så vel reisest. Og kanskje herre nå taler vi til det. David var med over etter Guds egna hjärsta. Og la meg enda vi her sånn. Tess bedre du kjenner Guds kall ut i livet, tess friere vil du å tjene honom. Og tess friere du vil å tjene honom, tess grundfestere vil du ut i kall. Og tess meira grundfestere du vil ut i kall, tess minne handatøker for kritikker og i tøynom livet. Og du vil ikke kaste over her og her, alt etter vinteren som folk bleka etter der. Du høyrer ena rødt framom atler hinner, og til han røtten som sier her, hver du erst og i Jesus. Han røtten skal bære og gjøre meg i livet. Så be sammen. Jesus,
nøyeløyve en stor avbjøring. Men hun møvelig vi andagods. Og vi nekve imisk folk her i morgen, og eisne som hitja, og i sjånarpnen, nekva stenar av lysleine, og mange av oss ferast i middelen Saul-syndromet og David-syndromet. Men hjelp oss i jøkken tøyene, jeg fettla meir og meir iver i storleikene av nøyene, og blod menn og kvinner etter Guds egna hjärsta. Og jeg ber for hånden til henne som føler seg som Mikael ved det. Og så bråd og jøkken herra steinen av hjertan. Og så lærte at kjødhjersta komme til kjenter. Så at jeg kunne trakke inn i gledene av en frals. Og vi ber for heimen som har smakket nøyene. Jeg vil eisen lære og suttje alvorene og en gode som heilaver og rettviser. Jeg ber for løvdene. Jeg ser elskede samkommende. Vi er så elskelige mennesker. Be for tjonabånden, be for familien, be for egen og hverjen. At du hjelper oss å skilje at et jubilatum av det her et transformatum av mer. Og i Jesu navn. Amen. Det har vært forbønn her fremme. Om du ønsker at om skal be for deg, da prater vi omkring, så er velkommen til det. Herren signe dere, ha en gåan, settende pars, gåan det. Takk for det.